Dag Otto Lauritsen, tidligere toppsyklist, fallskjermjeger. En gjennomtrent hardhaus. Han har opplevd mye, men ikke alt. Nå skal han forfølge noen av sine største drømmer uten sykkel mellom beina. Og jeg har sagt ja til å bli med på galskapen og dra på tur med Dag Otto. Dag Otto har tatt turen fra Grimstad til Oslo for at vi nok en gang skal forsøke å sette et kryss i lista over livsfarlige ting Dag Otto har lyst til å gjøre før han må på gamlehjem. Som gammel fallskjermjeger har jeg vært mye i lufta, men jeg har aldri flytt selv. Formålet med denne turen er det at vi skal sitte bak spakene og lette å lande et fly. Så dette tror jeg blir utfordrende. Og utfordrende skal det nok bli. Men noe jeg ikke har fortalt Dag Otto er at hans drøm om å fly ikke er hans alene. Jeg har nemlig holdt flyinteressen min hemmelig i kjelleren i mange år. Hva er det her for noe? Det er en flysimulator. Du er jo fullstendig nerd. Nei. Nei? Nå må du sette deg ned. Jeg har aldri opplevd noen som har sånt noe. Nå må du hjelpe meg. Jeg kan jo ikke det her. Her er innflyvningskartet til London. Ja. Og så kan du plotte inn det, for at nå vet jeg ikke hvor jeg er. Plotte? Den er standby, så setter du den til aktiv der. Ja. Da vil du trykke på den. Ladies and gentlemen, we are starting the descent to London Heathrow. Det passer jo glimrende med den turen vi skal på nå, da. Det passer jo veldig glimrende, for første gang så skal du og jeg gjøre noe sammen som også jeg vil, og ikke bare du. Du er tydeligvis en større flyelsker enn meg. Jeg har alltid hatt en drøm om å fly. Jeg har jo vært såpass interessert at jeg har begynt på flylappen to ganger, men jeg har liksom aldri hatt tid til å fullføre helt. Vi må se om du klarer denne landingen, da. Yes, we are approaching London, requesting permission to land, runway 27 left. Og så bytter du der. Nei, vent litt da. Nei, svart. Tilbake. Jeg kommer jo til å krasje før jeg... Sånn. Flaps er fine, de er ikke full, men de er nesten. Ikke full. Then we disabling approach modus. We are going to get us down. Oi. Og der tok vi den. Reverse thrust, brakes. Vi overlevde, vi. Ja. Men du blir ikke flyver av å sidde her bak en PC. Vi må ut i det virkelige liv. Ja, det gleder jeg meg til. Men jeg gruer meg til én ting. Hva er det du gruer deg til, da? Det er at jeg mest sannsynlig må sitte på med kaptein Lauritsen. Ja, men det er jo ikke farlig. Stoler du ikke på meg? Jeg tar aldri noen sjanser, nesten. Denne gangen skal vi altså prøve oss som piloter, og målet er å lette, fly og lande et småfly helt på egen hånd. Men før vi setter oss i kokpitten, skal vi gjennom fysiske og mentale tester for å se om vi i det hele tatt har talent for flyving. Og sammen med gjestene Alex og Fritjof må vi på rekordkort tid tilegne oss helt ny kunnskap og nye ferdigheter, samt gjennomgå flyvertinnenes grunnopplæring i sikkerhet og service. Og lagvis skal vi til slutt konkurrere om å ha det beste flyselskapet når vi transporterer både gods og passasjerer på ruten Kjeller-Rakkestad-Kjeller. Dag Otto hadde nok rett i at man må ut i den virkelige verden for å lære å fly på ordentlig. Og aller først skulle vi teste oss selv i en viktig egenskap man må ha som pilot. Å klare å beholde roen selv i de mest kaotiske og utfordrende situasjoner. Det er jo fly det der greiene der. Det ser ut som en museumsgjenstand. Ja, det ser jo ut som en krigsmodell. Og på Kjeller flyplass ved Lillestrøm skulle vi få en mildt sagt luftig tur i et akrobatfly. Men dette gamle flyet her, det er i stand og... Ja da. Det du kan gjøre med F-16 for eksempel, kan du gjøre det sammen med disse tingene, eller kan du gjøre mer med den? Både og. Det er jo en eldre dame som vi må behandle med. Det er en kvinne, altså. Med respekt, så sagt. Du kan gjøre ting med den her som du ikke kan gjøre med den. Du kan liksom snu den rundt med siderordet og en del sånne ting. Du vet jo hva du kan gjøre med gamle damer, du. Du kan snu den rundt og dra litt inn siderordet. Men vi vil ikke trekke så mye G, da. Vi vil ikke så lange masker av G-krefter. Hvor mange G kan du dra med den der? Den kan jo trekke litt mer, men vi prøver å beholde oss på sånn 4-5 G, da. 4-5? Det er mye mer enn 0 eller 1? Folk svimer av mindre, så... Du, skal ikke ha noe avsviming? Er det fordi alt blodet går ned? Ja, vi ser jo på, har du spist godt, har du sovet godt? Jeg har ikke spist, jeg har ikke sovet. Nei, ok, men da ligger du egentlig litt dårligere an da. Jeg hadde lenge drømt om å sitte på i et småfly, men ikke i et 70 år gammelt fly som man skulle tyne til bristepunktet.
Vi skulle nå se om vi kunne beholde roen oppe i flyet, men jeg var urolig allerede. Heldigvis meldte Dagotto seg mer enn frivillig til å prøve først. Så jeg prøver å se på ansiktsfargen din nå, så prøver å memorere den ansiktsfargen, og så prøver å se den opp mot hvordan det er når du kommer ned. Ja. Du er vel brunere, du, for sola tar og sånn, og så blir du bare... Ja, ja. Kanskje lett brun, vet du. Oi, oi, oi. Litt lenger siden sist, men det går skikkelig bra. Ja. Du får i hvert fall trent litt før jeg skal, da. Ja. Ha det bra, da. Ha det bra. Oi! Det smalt i motoren. Da går det sånn! Pass på! Dagotto klarte seg fint og satt egentlig bare og storkoste seg. Og det tok ikke lang tid før han dro i spaken selv. Nå er vi da sikret helt til venstre. Helt til venstre. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Kom igjen. Følg deg der, følg deg der, følg deg der. Nå kommer vi hit! Oi, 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 oi! Rett opp, og så drar du litt bak over. Ja, veldig bra. Da gjorde du en roll. Det der har jeg ikke lyst til å gjøre, merker jeg. Hvordan var det? Helt grått. Jeg kjørte skjøl. Rolla du? Ja, alene. Å, herregud. Det var helt sykt. Du får gi litt gass nå. Vise han hva det her er for noe. Nå er motoren varm, så da kan vi dra på litt. På litt. Ja, det er typisk. Det er bare det jeg sier. Den er fra 1940. Gerta. Hva heter hun? Ellen. Eskild, husker du hva vi sa? Du må gjøre det vi ble enige om. Hva da? Nei, jeg bare hadde... Altså, jeg bare snakket litt med han. Ja, om hva da? Uansett hva Dagotto og pilot Eskild hadde snakket om, så bestemte jeg meg for å sette opp et steinansikt og konsentrere meg 100% om å holde meg helt, helt rolig. Åh, kopilot, det går jeg på vei! Men det varte i akkurat ett minutt. Kristian! Jeg er sikker på han der. Han ligger ikke der her, altså. Den var sur. Rett over bakken. Nei. Nå går det ut der. Holder ikke nå. Holder du nå? Ja, jeg synes det er litt varmt, for å si det sånn. Oi, oi, oi. Gitt det greit? Ja, det var noe annet enn simulator, si. Ja, du synes det? Jeg ble ganske kvalm. Ja, du gjorde det. Ja. Men kjente du når du kjørte sånn, da? Altså, at det ble litt sånn blod opp i høyre? Ja, det forsvant jo ned, og så kom det opp. Igjen, det var jo ned, altså. Men jeg tror hadde det vært å beholde roen-testen. Ja. Altså, jeg beholdte jo roen. Det var ikke sånn at jeg ble redd. Du fikk ikke panikk. Men jeg tror jeg sitter og sier og sånn. Du sa du ingenting, du? Dette var kult, sa jeg. Dette var kult. Det er sånn vi gjør på Sørlandet. Nei, jeg gjorde ikke det. Jeg synes jo det var litt guffent, jeg jo. Etter å ha utsatt kroppene våre for ekstrem fysisk påkjenning i fly, skulle vi nå utsette hodene våre for tilsvarende mental påkjenning, for å se om vi i det hele tatt var egnet som piloter. På Luftforsvarets seleksjonssenter på Rygge har de nemlig et testprogram som alle fremtidige jagerflypiloter må gjennom for å se om de har tilstrekkelig simultankapasitet, romforståelse og motoriske evner. Jeg er leder for Luftforsvarets seleksjonssenter. Vi har fått i oppdrag å teste dere litt. Det er mange som er forutinntatte og tror de vet hvem som har talent og ikke. De er ikke så sikre på at de alltid slår til.
Så vi skal gjennomføre en halvannen times tid med databasert testing på dere. Og når vi er ferdig med den testingen, så skal vi oppsummere og debriefe dere. Og da får vi vite hvem av dere, om noen i det hele tatt, har talent for flyving. Ja. Vi skal da teste stikkeferdighet, romforståelse og informasjonsprosessering. Vi starter med informasjonsprosessering, den ene deltesten. Dere får 540 instruksjoner som dere skal respondere på med armer og ben utifra syns- og hørselsinntrykk. 540? På 9 minutter. Herregud, det er jo mange hundre i sekunder. I den første testen skulle vi altså respondere raskt og riktig på instruksjonene datamaskinen ga oss. Når det kom opp en farget sirkel, skulle vi trykke på knappen med samme farge, og en firkant i for eksempel venstre hjørne betød at man skulle tråkke på venstre pedal. Hørte vi en lys tone, skulle vi trykke på den lysegrå knappen. Jeg gjør det. Og hørte vi en mørk tone, skulle vi trykke på den sorte knappen. Og de 540 instruksjonene kom kjappere og kjappere i løpet av de 9 minuttene. Svarte. Og men i hesteren. Helt godt snart når vi ikke da. Umulig. Jeg glemmer jo, jeg er lydende. Sa meg da. Jeg slutter mas. Jeg slutter pido. Kontaktleseren. Jeg er ferdig. Du har jo et helt annet brett enn meg. Slutt å snakke til folk som tar test da, du. Kontakta testlederen. Jeg er helt kropp. Der var jeg. Helt sjansløs. For de neste testene ble vi flyttet til naborommet, og først var det stikkeferdighetene som ble utfordret. Hva er det her da? Med joysticken skulle vi treffe de røde prikkene som rant nedover skjermen. Nei, men i huleste. Og deretter styre et strekfly gjennom en bane av firkanter. Ai. Kommer du ikke inn en gang? For å teste romforståelsen skulle vi innbille oss at vi satt i et fly på skjermen som kunne ligge opp ned og kjøre fra oss eller mot oss og dra i stikka slik at det gikk den veien som ble anvist. Nei, det var jo feil. Jeg gjør jo helt feil jo, hver gang. Jeg kommer alle til å bli flyver. Deretter skulle vi angi hvor mange figurer på skjermen som hadde eller ikke hadde en sirkel eller firkant i en gitt hånd. Negativ, høyre, sirkel. Jeg klarer ikke å få høyre mitt å stemme. Det må du høre. Ja. Og i den siste testen skulle vi finne frem til riktig tall eller farge på et brett ut fra korte kommandoer på øret. Ned, opp, høyre, høyre, høyre. Jeg er helt på jordet. Jeg hørte ikke hva hun sa engang. Det verste jeg har vært ute for. Jeg er glad ikke jeg skal være passasjer på de fly som jeg skal fly. De var bare så... Det er godt sagt. Svette og totalt utkjørt av halvannen time med tester, måtte vi vente på gangen mens prøvene våre ble analysert. Og etter en liten stund var dommen klar. I tillegg til majoren og opptaksoffiseren var også sjefpsykologen i Forsvaret til stede for å vurdere våre pilotegenskaper. Så det første testområdet, det var det som gikk på da prosesseringshastighet. Og det er klart, Dag Otto, du er nok dessverre ikke bestått det testområdet. Neste testområde, det var det som gikk på psykomotorisk koordinering. Disse stikketestene, det er ikke bestått. Jeg tar som en mann. Neste testområde, det var det som gikk på romoppfattelse, tredimensionalitet, altså spasielle evner. Og Dag Otto, du har nok dessverre ikke bestått det. Jeg skal ikke le av det. Det var veldig vanskelig. Mens Kristian, veldig bra. Takk for det. Alle tre? Ja. Alle tre. Så du burde jo egentlig gått videre og søkt flyskolen i sin tid. Litt sent. Mens Dag Otto, den skalaen her går jo fra 1 til 9. Og du har nok 1 på alle testene. Og det er sjelden som vi finner også. Og han skal fly meg om noen dager? Jeg har vært her i snart 10 år, og jeg har vel ikke sett noen med så mange enere, tror jeg. Men jeg kunne jo godt ha pyntet på resultatene ditt. Tusen takk for... Takk for nå. Takk for nå. Ikke si noe om de resultatene. Neida. Jeg kommer jo på TV. Nei, jeg skal klippe vekk.
Og etter Dagottos historisk dårlige resultat, fytti grisen, at det er mulig, dro vi nordover til Oslo igjen, der vi neste dag skulle møte gjestene våre og ta fatt på den teoretiske og praktiske flyopplæringen. Og med oss på dette eventyret har vi fått Alexander Nyhagen og Fridtjof Nilsen. Alex og Fridtjof har sammen vært programledere for Gøy på landet, og Fridtjof var sist å se i Kakekrigen på 5. To fyrer med mange fine egenskaper, bortsett fra Alex sin grusomme flyskrekk. Artig å ha dere med på tur, da. Ja. Det er gøy å få være med, altså. Eller det er det ikke. Jeg trekker det tilbake. Jeg gruer meg som bare faen. Hvorfor gruer du deg? Jeg har jo en skikkelig flyskrekk. Har du flyskrekk? Jeg har aldri sett han i fly uten liksom, smertestillende og rødvin. Altså, seriøst? Ja, ja, det er valium og rødvin. Liksom. Nei, det er ikke tull i det hele tatt. Men hva er det du er redd for, da? Å dø, Christian. Å dø. Ja, men, du skal lette og lande. Vi kan ikke lande selv. Jo. Nei, jeg har visst at vi skal fly, men jeg trodde vi liksom skulle... Nå kan du holde spaken. Nei. Og vi skal konkurrere i å frakte gods til en flyplass. Okay. Og så skal vi hente passasjerer, og så skal vi fly tilbake igjen til en annen flyplass. Men dette er ikke det, trygt. Er det lov? Ja. Ja. Men vi skal ha litt kursing i forkant. Ok. Nå måtte vi først sette oss på skolebenken på luftfartsskolen for å lære det aller mest vesentlige ved det å fly. Mange bruker opp til et år på denne biten, men vi skulle nå komprimere det ned til 2 timer. Teorilæreren vår, George, skulle også være med oss og sørge for sikkerheten når vi skulle opp i lufta noen dager senere. Ok, så det er 2 dager til vi skal ut og fly, og dette er første gang dere sitter i et klasserom og skal lære noe om å fly. Ja. Vi kan ingenting. Nei. Dere kan ingenting. Og han har veldig flyskrekk, Alex, også. Har du det? Ja, det kan jeg svare bekreftende på. Da kan jeg svare bekreftende på at du kommer til å få oppleve den. Og det har godt å ha i tillegg blitt erklært flyudyktig av Luftforsvarets seleksjonssenter. Altså, det var jo en tester som ikke hadde noe med fly å gjøre, vil jeg si. Vil du si, ja. Men dere har altså kommet hit 2 dager før dere skal fly i praksis for å lære litt grunnleggende teori. Hva er det aller viktigste med flyging i det hele tatt, uansett hvilken type flyging? Ja. Fridtjof på første rad. Sikkerheten, veldig tenker bra. Veldig bra. Hvorfor det? For det er dritfarlig å ikke ha det på stell når du skal fly, tenker jeg. Godt tenkt. Det er godt tenkt, da. Dere har mye lister, har jeg sett på film. Ja. Sjekklister, det er din hukommelse som du bruker med sjekklisten. Og så ser du at ting er gjort etterpå ved å sjekke med sjekklisten. Du må ikke huske alt det. Du har den lista. Dere skal lære sjekklisten til torsdag, ja. I hodet. Så vi må pugge. I hodet av dem. Det er godt at Christian kom i gang. Det røde her er viktig å kunne. Han ligger i forkant. Det er ikke så mange punkter. Det grønne er ikke så viktig. Det er mer som bonus. Og det å fly handler i stor grad om å følge en haug med sjekklister og punkter man skal gjennom i de forskjellige fasene av flyvingen. Det er sjekklister før man setter seg inn i flyet, før man starter motoren, før og under takeoff, når man er på vei ned, ved landing, og til og med etter at man har gått ut av flyet. Og selvfølgelig finnes det sjekklister for de forskjellige nødsituasjonene. Men Dagotto virket ikke særlig klar for å pugge disse sjekklistene, og ville forenkle det hele ved å tenke positivt og satse på at ting gikk bra. Men hvor ofte går motoren av dundas, da? Nei, det er veldig sjelden. Ikke spør alle de spørsmålene. Ja, det skjer jo, altså. Du har jo bare én motor. Ja, men hemmelig. Du har bare ett liv. Hva er veldig sjelden? Du kan jo lande som et seilfly. Det er jo de. Og krasje. Nei, men det her går bra. Vi må jo tenke positivt. Og med positiv innstilling tok vi fatt på den viktigste delen for oss. Hvordan vi skulle få et fly opp i lufta, holde oss der og få flyet trygt ned igjen. Så da gjelder det å ha en konstant høyde her, mellom horisonten og dashbordet. Dette er kjempeviktig at dere får med dere. Men dessverre så det ut til at min co-pilot hadde fått nok teori og var mer klar for ei lita blund. Siderroret, så kan du oppnå krengning. Men hvis du også bruker balanseroret, så oppnår du også sladd. Ja. Og da må du kombinere med siderroret for å få en såkalt koordinert sving, da. En sving som du sitter godt i setet. Hvis du ikke bruker siderroret, så kjennes det ut som du blir dratt ut av setet. Spørsmål, Dagotto? Nei, jeg føler bra forklart. Oi, det kommer an, det kommer an! Passing 2003.
300 feet. Jeg står lett på det her flyet, og jeg holder på å fisse på meg opp. Den har vi lett, da. Magnetos on. Ja. Nei, du skrudder dem av, du. Dag Otto og jeg har denne gangen en felles høytsvevende drøm om å lette, fly og lande et småfly helt selv. Og mot gjestene Alex og Fritjof skal vi konkurrere om å bli det beste flyselskapet, målt på pilotferdigheter og service. Så langt har vi kjent på G-kreftene i et akrobatfly og testet våre pilotferdigheter på Luftforsvarets seleksjonssenter med stryk på alle prøveområder for Dag Otto. Vi har også gjennomgått grunnleggende flyteori med varierende interesse for sjekklister og nødprosedyrer. Men Dag Otto følte seg faktisk utlært på den teoretiske delen. Nå var det tid for action. Jeg føler at å fly, det er praktisk. Jeg gidder ikke ha for mye teori. Du gidder ikke ha for mye teori? Nei, altså, jeg synes det ikke er så klart. Du hadde vært piloten min, så hadde jeg tatt det som et faresignal, det du sa nå. Nei, men altså, vi har hatt nok teori, sier jeg. Men du har vel ikke plass til det heller? Nei, jeg har ikke plass. Hva er det som egentlig er oppi der? Nei, det er mye, men det er mye praksis. Og på flysimulatorsenteret på Gardermoen skulle vi nå lære å fly i praksis, uten å måtte sette livet på spill. Og vår instruktør for dagen, Anders Marstrander, tok oss med inn i en flysimulator man bare kan drømme om å ha på gutterommet. Nå har vi kommet hjem. Nå er Kristian kommet hjem, ja. Se ut, da. Ja. Det er Gardermoen, vet du. Jeg kan jo sette meg foran deg. Er det så trangt som det der i det vi skal fly, da? Enda trangere. Ja, der er det nok trangere. Det dere skal tenke på i dag, de to her, det er gassen. Så har du stikka. Opp og ned, venstre, høyre. Og så har vi pedaler på gulvet. Når vi styrer flyet på bakken, så er det bare med pedalene. Det er ikke som i bilen, det er veldig lett å gjøre sånn. Jeg kommer til å guide litt underveis. Dette er jo et veldig crash course i flyvning. Et crash course, det er så bra ordvalg om flyvning. Ja. Flyet i simulatoren var et noe større fly enn det vi skulle fly i virkeligheten, og hadde to motorer. Men hovedprinsippene for flyging er de samme uansett størrelse, og etter en kjapp gjennomgang av de viktigste tingene, skulle vi kjøre en runde hver rundt liksom Gardermoen flyplass. Ja, lett! Nei, feil! Ned med nesa. Ned med det. Det er bra. Det blir hardt! Det er bra. Og så bremser du på toppen av pedalene. Selv med tendenser til panikk klarte Alex både takeoff og landing veldig bra. Mens Fritjof holdt på å krasje med en eneste gang. Oi, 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 oi! Å, shit! Dette blir en krasjlanding! Ta til rett opp, da. Ja, jeg jobber med saken! Fritjof styrtet og klarte med det også kunststykket å få en erfaren pilot og instruktør til å bli redd i en simulator. Det er første gang jeg har vært nervøs i fly. Nå var det Dag Otto sin tur, og jeg håpet inderlig at det var som han sa, at han var bedre i praksis enn i teori. Very nice. Hold den der. Holder du mot tid? Der, ja. Fint. Og Dag Otto hadde kontroll. Men Alex og Fritjof syntes det gikk litt for bra, og uten at vi var klar over det, fikk de instruktøren til å sette på sidevind med orkanstyrke under landingen. Oi, oi, oi! Hva er det du driver med, Dag Otto? Slapp av! Oi, det kommer an, det kommer an! Det her gjorde du med vilje! Nei! Det bremser jo! Det var noen som kødda den til, det er helt sikkert! Nei. Jeg hadde full kontroll, og så var det plutselig. Se på den vinden, da! Det er jo storm! Det er storm her, jo! Til slutt var det min tur, og jeg hadde veldig lyst til å vise Dag Otto at erfaringen fra hjemmesimulatoren faktisk hadde betydning. Så for å brife litt ekstra, programmerte jeg flysimulatoren til å holde en viss retning, høyde og fart, og aktiverte autopiloten. Nå satt på autopilot. Det der er så juks! Hva er det du driver med nå?
Hæ? Hva du driver med nå? Du sitter bare og bruker autoblod, da. Du rører jo ikke noen ting. Du gjør ingenting. Det kan vel alle gjøre. Det kan gjøre mye mor, ja. Alex og Fritjof synes nok dette var litt cocky, og under innflygingen satte de venstre motor i brand. Oi, master warning. Hva skjer? Engine fire, push to exit. Jeg har en engine fire på venstre. Jeg vet da faen hvor den der distinguisheren er, jævel. Og etter litt brand satt de motoren helt ut av spill, og flyet krenger kraftig. Hva faen er det som skjer nå? Master caution. Oil pressure, left. Ja, nå har den gått, vet du. Motoren går. Flaps, full! Ja, jeg vet det. Fulle flaps, din kodrit. Oi, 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 oi. Da var vi nesten ingen nedi. Oi, oi, oi! Det er ikke så lett med en motor. Nei, det var veldig bra. Ja. Bra. Jeg vil være på lag med Kristian i stedet. Ja, det var kjempebra. Virkelig, ja. Det er veldig godt at dette var simulator, for å si det sånn. Det var det veldig godt. Ja, nå er vi jo ferdig utlettet på Lotor, så nå er det bare å sette seg bak spagene. Men vi skal jo drive vårt eget flyselskap. Det betyr jo at vi må kunne en del andre ting, og vi må ha ansvar for en del andre ting. Så det er blant annet sikkerhet og service. Og for å få opp erfaringsnivået innen sikkerhet og service på fly, skulle vi på Widerøes treningssenter nå trenes opp som kabinpersonale. Skal vi ta dere gjennom et kjapt lite lynkurs i det å bli kabinansatt? Da blir en del utfordringer dere skal løse. Noen er enkle, og noen blir litt vanskeligere. Widerøe-damene gjennomgikk først hvordan man skal holde sikkerhetsbrief, og etter litt pugging skulle vi ta det ut i praksis i et øvingsfly. Da er vi klar. Ja. Vær så god. Kaptein Ødegaard og hans crew ønsker velkommen på denne turen mellom Bodø og Kristiansand. Vi skal nå ta en liten sikkerhetsdemonstrasjon. Setebeltene festes. Og strammes. Og? Og strammes. Og? Og løsnes på følgende måte. Under hvert sede er det en redningsvest. Denne tar deg på deg på denne måten. Strammes på denne måten. Blåses opp ved å dra i disse snorene. Derfor har jeg god tur. Dette var jo bare dass. Kom i hvert fall ikke til å drukne. Så skulle vi simulere en krasjlanding med evakuering, og Dagotto tok rollen sin som flyvertinne seriøst. Har du jobbet som flyvert lenge, eller? Lenge, ja. Jeg har jobbet et par år. Par år? Ja. Dette er kaptein. Innta støtstilling. Innta støtstilling. Beide! Beide! Skitt hodet! Beide! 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 Skitt hodet! Sett deg ned! Sett deg! Kom deg ut! Og til slutt skulle det brenne på dass, og vi måtte få på en trang gassmaske før vi slukket brannen med pulverapparat, helst i løpet av 15 sekunder. Herregud, det brenner. Hva skal vi gjøre? Det brenner! Når vi ser hvordan får man opp denne her, da. Full, står det. Han får ikke på den der. Og så tar du egentlig tommelen. Ja, men svart, du slår han da! Kom hjem. Og så drar han over høyre. Kom hjem. Må ikke være pinglete. Jeg har for stort hode. Nei, må du... Ja, men du har jo hendene i veien. Jeg skal jo hjelpe deg. Ja, men det er for at du holder jo sånn når jeg skal ha hodet inn deg. Ja, du skjønner det. Kom her. Jeg skulle jo bare prøve å hjelpe deg med en eller annen orden, ikke du klarte det. Her. Ikke ta hendene opp. Hold dem nede. Kjære, har... jeg skal gjøre det for... Ja, men du... Ta hendene nede! Det der går ikke. Kjenner du det? Det går fint, du. Nei, for du har hendene der på siden sånn. Du må ta den på. Jeg har for stort hode. Se der, ja. Det går litt som lek. Nei, det er ikke noe farlig. Dette her var bare noen som hadde prompa. Ok. Jeg skulle jo bare prøve å hjelpe ham, men ikke han fikk det til. Nei, men hodet mitt er for stort. Men det har gått... Jeg tar ikke noe tommel noen steder nå. Prøv å få den av igjen, da. Hvis du bare tar tommelen inn... Ikke dø, ikke dø. Jeg vil ha øyebryn etterpå også.
Med sikkerhetsrutinene som passe på stell hadde vi kommet oss gjennom alle forberedelser før vi neste dag skulle få fly et fly selv for første gang. Etter å ha brukt halve natten på å pugge sjekklister og studere kart, skulle nå fire totalt uerfarne piloter, to mot to, konkurrere om å ha det beste flyselskapet. Oppdraget var som følger. Vi skulle ta av fra Kjeller med en viktig pakke ombord, fly sydover og levere denne på Rakkestad flyplass. Der skulle man bytte pilot og ta med en ventende passasjer som selv var flyvertinne av yrke og skulle bedømme servicen på tilbaketuren. Og George fra Luftfartsskolen skulle hele veien vurdere våre egenskaper som piloter. Dette er alvor, altså. Jeg stoler veldig på min partner. Jeg stoler 0% på min partner. Null? Jeg klarte jo nesten ikke å lette, og i hvert fall ikke å lande i simulator. Det er summen av min erfaring med å fly, er at det er krise. Det er nok ikke noe særlig lettere når du skal fly ordentlig. Jeg stoler på at all den der simulatorflyvingen du har gjort natt etter natt, den kommer til å hjelpe oss. Vi får se. Det kan hende at jeg er litt for overmodig. Tror jeg ikke. Jeg kjenner deg godt. Og du er ikke veldig overmodig. Lykke til. Lykke til. Og god reise. Og sikkerhet i høysetet. Ja. Overlevelse i høysetet. Ja. Lauritz Air var først ut, og da Gotto og jeg gikk for å møte vår flymentor George, som sto ved flyet og ventet. Jeg sier takk for sist. Takk for sist, ja. Ok. Har dere besluttet hvem som skal lede an og starte turen nedover? Jeg begynner, og da Gotto avslutter. Ok. Så skal jeg passe på bagasjen, så får han ta stikka. Ok, da er konkurransen i gang. Nå må dere skjerpe dere, og nå er det ikke anledning til å feile. Nå starter vi. Ja. Flyet vi skulle fly var et Piper Archer 3, et enmotorsfly med plass til fire personer. Og først måtte vi frem med den lengste sjekklista og undersøke alt ved flyet, både inni og utenpå. Magnetos, both off. De er av. Ja, det er bra. Master switch on. Ja. Og så er det flaps. Controls, free and correct. Nei, jeg føler at det er greit. Og så er det glatt. Ja. Ikke ta lårhalsen nå, gamle kaptein. Nei, jeg tror det er verre det jeg skal gjøre nå med å fly med det, men... Med flyet kontrollert kunne vi nå starte motoren. Vi får den altså på. Og taxe ut på rullebanen. Kjeller Traffic, this is Lima November, Tango Foxtrot Sierra, taxiing to Alpha. Etter takeoff fra Kjeller skulle vi opp i 1500 fots høyde og deretter svinge av sydover. Det enkleste ville være å følge Øyeren og Glomma nedover til man kom til innflygingspunktet Brekke. Der ville innflygingsfasen starte, og vi fikk bruk for den ene sjekklisten vi skulle kunne utenatt. Og etter en snau halvtime ville vi forhåpentligvis klare å ta oss selv trygt ned til rullebanen på Rakkestad flyplass. Kapten Ødegård er klar. Ok, nå fikk jeg skjelven. Gjorde du det? 50. Engine is going to scream. 60. Speed alive. Rotate. Han klarte det. Det ser superpent ut! Var ikke det bare veldig smooth da, rett opp sånn? Etter veldig mange turer i simulator hjemme, hadde jeg nå endelig for første gang tatt av med et fly i den virkelige verden. Og det var en fantastisk opplevelse. Kjellertraffikk, Lima November, Tango, Foxtrot, passing west of Midtøy. 2300 feet, southbound towards Rakkestad og Åstrøm. Hva sier du da, Gotto? Ja, det er veldig bra. Kjempebra. Gjør vi dette her, Alex? Ja, let's go, da. Ta med litt. Herregud! Litt til, litt til. Der, da. Kjempebra. Du flyr, da. Du flyr. Jeg flyr som bare faen! Å, helvete! Herregud. Hvordan føles det? Jeg har så pulsen, da. Oi, oi, oi. Her var det en liten sånn fartstump. Jeg har vært reddere. Jeg har også hatt det bedre. Mens jeg aldri hadde hatt det bedre og fløy rundt i ring for at turen skulle vare lenger. Ja, helst for alltid. Bjørn har flying. Vi har Øyeren on the left side. Beautiful part of the Glomma River. Men snart skulle en 57 år gammel kopilot med begynnende prostatasymptomer ødelegge idyllen. Er det toalett i flyet her, kaptein? Jeg holder på å pisse på meg, altså. Men hva faen? Drakk du, styrta du kaffe før? Nei, jeg vet da, søren. Eller nervøs?
Nei, det er ikke nervøs, men... Vi har med oss en passasjer som dessverre ikke er helt fornøyd med servicen, eller det er jo... Jeg er ikke så lett med det her flyet, og jeg holder på å pisse på meg om den kanen lett, da. Ja, men hva skal vi gjøre med det, da? Får vi med, eller, eller klarer du deg? Jeg klarer meg, ja. Jeg ble jo gul i øya. Ja, ja, oh. Hos SOS Airways var det noe mer høylytt og nervøst. Men det var under innflygingen til Rakkestad det virkelig ble grunn til å skrike. Da vil jeg høre sjekklisten på downwind sjekklist. Ja. Fuel, fullest tank. Ja. Da skal jeg opp på left tank. Og noe av det viktigste på sjekklisten er å se til at magnetos, altså begge tenningssystemene, er på. Magnetos, on. Ja. Du skrudder om av, du. Ah! Ah! Da testet vi det. Herregud. Fikk du også hetta nå, eller? Ja, litt grann, men vi skrudde på ganske fort, så det gikk inn. Å, oh, herregud. Ok, jeg skrudde opp flyet. Fy faen. Setebeltene er festet, og... Det er det på dag 8 også. Vi føler meg veldig trygg, bortsett fra at det er så pissetengt at jeg holder på å dø. Flaps. Check. Bare se at jeg får landa så fort som helst. Ja. Ja, bare gå. På bakken sto vår passasjer for tilbaketuren og fikk se hvordan vårt flyselskap utfører landinger. Her har vi den. Oi, her var det noe kast. Sånn ja, da har du fin hastighet, fin innflyvningsvinkel. Og det går veldig bra, Kristian. Så trekker du litt til opp. Trekk her, ja. Der er vi nedpå. Bra jobba! Jeg hadde landet et fly for første gang, og hadde nok ventet meg litt applaus og god stemning fra baksetet, men den umiddelbare reaksjonen på landingen var... Åh, la meg få pisse først. Ja, skal du ut her og pisse? Ja, er du gal? Jeg var ikke redd i det hele tatt. Var du ikke? Det var jeg. Var du det? Nei, jeg var ikke redd. Jeg var bare mer opptatt av pisse. Du får ikke lov å pisse her oppe. Er du sant? Ja, vi må ned til... Åh, fy søren. Nei, jeg er på riktig kurs nå, eller? Ja, det er sett så hjertelig. Jeg føler helt fucking shaky. Jeg er på vei av baden her, jo. Ja, og flyr du litt for langt frem, så må du nok ta en runde til, altså. Nei! Åh, herregud! Alt i orden. Your control! Goddammit! Som dere skriker! Hva er det, da? Ja, vi driver og flyr, George! Fridtjof måtte avbryte landingen, fly rundt og prøve igjen. Bra! Fortsett ned, fortsett ned. Se ned. Ja, jeg ser ned, jeg ser ned. Skal jeg dra opp nå, takk til deg? Se til enden av rullebanen og trekk forsiktig. Trekk forsiktig, trekk forsiktig. Å, herregud. Der, da. Du har landet et fly. Ja, han landet et fly. Jeg landet et fly. Ja, han landet et fly. Du må bremse, mann. Skal jeg bremse ja, da, eller? Ja, bare slapp av, slapp okay, av. Ok, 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 ok. Så snart vi hadde stoppet flyet, kastet Dagotto seg ut i grøftekanten og fikk lettet på trykket. Nå skulle han overta som pilot, mens jeg skulle varte opp passasjeren og servicedommeren vår. Jeg er litt usikker på hva slags første inntrykk hun fikk, men noe sier meg at hun forstod at vårt flyselskap i hvert fall ikke var så nøye med håndhygien. Dagotto! Carina! Vær så god! Takk, takk! Oi, sånn så her, ja. Nå glemmer jeg til å sitte på med Dagotto. Det tror jeg ikke du mente, for å være helt ærlig. Da er vi klare til å ta imot passasjerer, tror jeg. Da går jeg inn, ja, da. Gjør det. Velkommen, hei! Velkommen! Vi har en helt ny kaptein, så det er viktig å følge med på sikkerhetsbriefen. Bra jobba! Opp med hendene! Trekk! Ikke bra ut da! Bra! Høyt jo, men ikke så bratt vinkel. Bra jobba! Hvordan føles det? Jeg er litt sånn hektisk... Litt svett i hendene, men ellers bra. Det var flott! Bra! Kjempebra! Så litt fram igjen! Nydelig! Kjempebra! Dette er det jævligste jeg har gjort i hele mitt liv, sånn jeg har det akkurat nå. Hvorfor det? Du har jo full kontroll. Ja, jeg føler det ikke akkurat sånn. Oppe i marshøyde var det på tide å starte serveringen ombord. Hva har du å si på? Kaffe, te. Ja, så tar jeg gjerne en kopp te. Oi, da har du mest avmangsje. Husk på at det er ikke toalettet på dette flyet, så hvis dere konsumerer for mye, så kan det bli en utfordring. Det er det andre passasjerer som har merket. Så har jeg et lite mirakel fra Garnier her. Den kommer faktisk gratis med alle som kjøper pølser på fly i dag. Ok, ja. Så hvis du er interessert i det, så kan jeg by på en pølse og en mirakelkrem.
Skulle ikke hatt det bedre akkurat nå, da. Nei, du har det bra nå, da. Nå er det sånn plommet ting. Vi nærmet oss Kjeller, og kaptein Lauritsen kunne begynne å forberede innflygingen i første omgang med å prøve å finne flyplassen. Ser du flyplassen? Ja. Ser ikke Kjell? Den er der. Og det er det, ja. Ja. Klokka 11. Jeg visste folk også. Det som hadde vært litt fint var om vi prøvde litt å fly. Ja. Er det flyplassen jeg ser der nede, eller er det ikke det? Der borte er en sånn brun flekk med en lang svart stripe på. Hørt det. Åja, vet du noe? Jeg kikket på veien, jeg. Åja. Du var med som så feil. Jeg så helt feil. Nå gjorde jeg meg klar for motorveien. Åja. Ja, men nå ser jeg det. Og da går jeg den veien. Kapteinen har nå skrudd av Inflight Entertainment. Ja. I øyeblikket. Rett og slett fordi at flyvertiden her er litt redd for Mac-en sin. Ja. Men nå trenger vi den sjekklisten som du skulle kunne utenatt. Ja. Husker du den? Ja, akkurat nå så husker jeg ingenting. Flaps. Ja, men da kan vi ta et hakk til med flaps. Ja, et hakk til med flaps. Begynner å bli vinglet her. Ja. Så var det bare å holde seg fast, for da Gotto skulle lande et fly for første gang. Nå kommer jeg litt kjeft. Ja, til venstre. Ja, litt til venstre. Ja. Hold helt stille. Bra. Ok. Nå se til enden av rullebanen. Rolig, sånn der. Trekk, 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 rolig. Ja! Oi, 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 vi er nede! Ja, mine damer og herrer, da har vi kommet til Kjeller flyplass Lille Strøm. Landingen gikk kjempebra, og da Gotto fikk lyst til å dra ut og feire med en eneste gang. Karin, var det det? Karine. Jeg har skjønt at de her flyver og flyver til den halv litt morsom på kvelden. Så det ble middag i kveld? Ja, ja. Ja, ja. Du har vel vært vant til litt av hvert du er? Ja, da. Ja, kjempebra. Å, fy faen. Å, fuck meg, ass. Nå må vi flytte oss. Det her er gynger, da. Du, det har gått opp på den her, da. Se, da, se. Det mot rullebanen. Skal du dra mot meg? Hold stille. Sånn. Og så bare holder hun der. Ja. Gud! Det er godt å se deg i livet. Vi lever! Vi lever! Er det gøy? Det er sånn jeg må klemme. Fy faen, det er det jævligste. Takk, takk. Var det gøy? Ja, det var helt jævlig. Det var dritkult. Men det var gøy. Ja, det var kjempegøy. Men det men som skjedde midt i lufta, da, var at han skrudde jo av hele flyet. Gjorde du det? Hvorfor det? Vi tok Magnitos on, ja. Og så sa jeg yes. Og så skrudde jeg på begge de to Magnitos-knappene, og da bare... Og så begynte flyet. Da ble det futt i han kopiloten, da. Og nå skulle vi få dommen. Hvilket flyselskap hadde vært det beste? George skulle gi sin stemme til det laget som hadde best piloter, mens Karine skulle gi sin stemme til laget med best service. Så jeg vet ikke om du har noe dom, men... Jo, jeg har egentlig det. For min del så er jo sikkerheten det aller viktigste med flyging. Så for min del så går seieren til Dag Otto og Christian. Yes! Men jeg skal også avgjøre en dom. Ja. Det selskapet jeg ønsker å fly med er da... Fritjof og Alexander. Ja! Selv når man slår av motoren midt i... Ja, ja, ja. Ja, ja, da var ikke jeg med. Jeg Vi takket Alex og Fritjof for turen og innsatsen, og selv om det egentlig ble uavgjort i konkurransen, følte vel Dag Otto og jeg likevel et snev av seg. Jeg er litt stolt over at det var meg som var best å fly, da. Ja. Det var det viktigste. Jeg føler at det var det som var viktig. Men det var gøy. Jeg tror det må være den eneste turen vi har vært på, hvor du egentlig har kost deg gjennom hele programmet. Nei, det har bare vært gøy. Det er ikke mye motstand. Nei. Ja, det er bra. Da må jeg finne på noe som er litt vanskeligere. Det må bli mer utfordring, synes jeg da. Det blir sikkert noe dritt neste gang. Nei, det blir ikke noe dritt. Det blir bare en spennende utfordring. Og det blir både spennende og dritt når vi på vår siste tur må gjennom en helvetesuke for å realisere Dag Ottos drøm om å ta et oppgjør med fallskjermulykken som nesten tok livet av ham i 1980.